Leksjon 1. Returnere objekter. Har du noen gang kastet noe på en slik måte at det snur? Ja. Det er interessant hvordan kasteteknikker kan påvirke banen. Nøyaktig. Hvis det gjøres riktig, kan du gå tilbake til personen som kastet det. Det er som en bumerangeffekt. Det er fascinerende å se det i aksjon. Jeg elsker hvordan fysikk spiller en rolle i disse enkle handlingene. Jeg også. Det får meg til å sette pris på de små tingene vi ofte overser. Vi burde prøve å praktisere denne teknikken en gang. Det ville vært en morsom utfordring. Jeg gleder meg til å se hvor godt vi kan mestre det sammen. Leksjon 2. Innkjøp av dagligvarer. Har du noen anbefalinger for å handle mat? Vel, jeg pleier å sammenligne priser mellom forskjellige butikker før jeg kjøper. Det er en smart strategi. Det hjelper å spare penger i det lange løp. Absolutt. Dessuten liker jeg å holde øye med salg og rabatter. Flott idé. Det er alltid hyggelig å finne gode tilbud på nødvendigheter. Og jeg prøver også å lage en liste før jeg går for å unngå impulskjøp. Det er et godt tips. Å holde seg organisert kan virkelig hjelpe med budsjettering. Ja, og det gjør handleopplevelsen mye smidigere. Jeg skal definitivt bruke rådene dine neste gang jeg skal handle. Leksjon 3. Gymgevinster. Jeg pleier å gå til treningsstudioet for å løfte vekter. Det har blitt en viktig del av rutinen min. Det høres flott ut. Har du prøvd å løfte tyngre vekter nylig? Ja, jeg har gradvis økt vektene mine for å utfordre meg selv mer. Det er kjempebra. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve vektløfting, men aldri kommet inn i det. Du bør definitivt gi det en sjanse. Det kan være virkelig styrkende. Jeg har hørt at det hjelper å bygge styrke og selvtillit. Det gjør det virkelig. I tillegg er endorfinene fra en god treningsøkt fantastiske. Det kan jeg se. Kanskje jeg burde bli med deg på treningssenter en gang? Jeg ville elske det. Vi kan motivere hverandre til å nå treningsmålene våre. Leksjon 4. Tilbakestilling av Wi-Fi. Korrekt. La meg tilbakestille Wi-Fi for deg. Vennligst vent et øyeblikk. Takk. Jeg har hatt problemer med å koble til internett. Ikke noe problem. Noen ganger kan en rask tilbakestilling løse mange problemer. Jeg setter pris på din hjelp. Det er frustrerende når teknologien ikke samarbeider. Jeg forstår det. Det kan være så irriterende når du trenger en stabil forbindelse. Ja. Jeg prøvde å se en video, og bufferingen gjorde meg gal. Jeg skal sørge for at alt fungerer problemfritt igjen om bare 1 minutt. Jeg gleder meg. Jeg har veldig lyst til å følge med på favorittprogrammene mine. Der går vi. Du bør være klar nå. Gi meg beskjed hvis du trenger noe mer. Leksjon 5. Rollerbleide adventure. Så setter alle menneskene, 50 eller flere, seg på syklene eller rulleskøytene. Det høres ut som et morsomt arrangement. Deltar du ofte? Ja, vi pleier å dra på fellestur hver helg.
Det må være spennende. Jeg har aldri kjørt rulleskøyter i en slik gruppe. Det er en fantastisk måte å nyte utendørs og møte nye venner. Jeg kan tenke meg. Energien må være smittsom med så mange mennesker. Absolutt. Vi sykler gjennom parken og har noen ganger miniløp. Det høres spennende ut. Jeg vil gjerne bli med deg en gang. Det burde du. Det er en fin måte å holde seg aktiv og ha det gøy. Leksjon 6. Oppskriftsnysgjerrighet. Ja da, jeg er alltid klar for å prøve noe nytt. Hva slags oppskrift er det? Det er en unik vri på en klassisk rett som jeg tror du virkelig vil like. Det høres spennende ut. Jeg elsker når oppskrifter har uventede smaker. Nøyaktig. Den kombinerer søte og salte elementer som fungerer overraskende godt sammen. Jeg er definitivt interessert. Når har du tenkt å lage det? Jeg tenkte å klare det denne helgen. Vil du være med? Jeg vil gjerne hjelpe. Å lage mat sammen er alltid morsommere. Stor. Jeg skal samle alle ingrediensene vi trenger. Perfekt. Jeg gleder meg til å se hvordan det blir. Leksjon 7. Romservice. Unnskyld meg, jeg føler meg sulten. Kan jeg bestille mat til rommet mitt? Selvfølgelig. Hva er du i humør til? Jeg kunne gå for litt pizza eller kanskje en god burger. Begge høres deilig ut. Kanskje vi kan bestille litt av hvert? Det er en god idé. Å dele er alltid morsommere. Jeg er enig. La oss sjekke menyen for spesialiteter de måtte ha. Godt tenkt. Jeg håper de har noen smakfulle forretter også. Ja. En side av vinger eller nachos ville være perfekt. Jeg ringer romservice nå. Jeg kan ikke vente med å grave inn. Leksjon 8. Kulinarisk paradis. Jeg har alltid drømt om å besøke et kulinarisk paradis. Det høres fantastisk ut. Hva er du bekymret for? Jeg er bekymret for språkbarrierer når jeg bestiller mat. Det er forståelig. Det kan være vanskelig i et fremmed land. Ja, jeg vil være sikker på at jeg forstår menyen og ingrediensene. Kanskje vi kan lære noen grunnleggende setninger før vi går? Det ville definitivt hjelpe. Jeg vil føle meg trygg når jeg bestiller. I tillegg vil det forbedre den generelle opplevelsen av å prøve nye retter. Nøyaktig. Jeg kan ikke vente med å utforske forskjellige retter uten bekymringer. Leksjon 9. Karrieresøk. Det høres interessant ut. Har du begynt å satse på den karrieren? Ja, jeg har tatt de første skrittene og meldt meg på noen relevante kurs. Det er fantastisk. Det er flott å se at du tar grep mot dine mål. Takk. Jeg er spent på å lære nye ferdigheter og få erfaring. Hvilket område fokuserer du på i den karrieren? Jeg er spesielt interessert i markedsføring og hvordan man kan komme i kontakt med publikum. Det er en viktig ferdighet. Å forstå publikummet ditt kan utgjøre en stor forskjell. Ja,
og jeg er ivrig etter å bruke det jeg lærer i virkelige situasjoner. Jeg tror du kommer til å gjøre store ting. Lidenskapen din vil skinne gjennom. Leksjon 10. Treningsutstyr. Ja, vi kan bruke et hoppetau, motstandsbånd og til og med en yogamatte. Det høres ut som en godt avrundet treningsplan. Det er det virkelig. Hvert utstyr retter seg mot ulike muskelgrupper. Jeg elsker hvor allsidige disse verktøyene kan være for ulike øvelser. Nøyaktig. I tillegg er de enkle å bruke hjemme eller i parken. Jeg setter pris på hvor tilgjengelige de gjør trening for alle. Ja, og de er flotte for å bygge styrke og fleksibilitet. Jeg er glad for å inkludere dem i rutinen min. La oss sette en tidsplan for å holde hverandre ansvarlige. Leksjon 11. England and beyond. England og rundt om i verden har så mye å tilby. Selvfølgelig. London er populært blant turister som kommer for å se de mange attraksjonene. Absolutt. Historien og kulturen er virkelig fengslende. Jeg har hørt at museene og galleriene er et must-besøk. Ja, hver og en forteller en unik historie om byens fortid. Og parkene gir en herlig flukt fra de travle gatene. Nøyaktig. Det er en perfekt blanding av byliv og natur. Jeg gleder meg til å utforske alt London har å tilby. Det kommer til å bli en uforglemmelig opplevelse, helt klart. Leksjon 12. Øyforslag. Hvis jeg kunne foreslå en øydestinasjon, ville det definitivt vært Barbados. Jeg tror Barbados ville være et godt valg. Strendene er fantastiske. Absolutt. Det krystallklare vannet og de hvite sandstrendene er fantastisk. I tillegg er den lokale kulturen og maten fantastisk. Ja, og det er så mange aktiviteter å nyte, fra snorkling til fotturer. Det høres perfekt ut for en ferie fylt med eventyr og avslapping. Jeg kan bare tenke meg å slappe av på stranden med en kald drink. Jeg også. Vi burde planlegge en tur dit sammen en gang. Jeg er med. Det ville vært en uforglemmelig ferie. Leksjon 13. Hagearbeidsglede. Mange liker å dyrke vakre blomster eller smakfulle grønnsaker i en hage. Absolutt. Hagearbeid kan være en så givende hobby, både estetisk og praktisk. Jeg elsker ideen om å pleie planter og se dem blomstre over tid. Det er fascinerende hvordan et lite frø kan bli til noe levende og fullt av liv. Dessuten er det ingenting som ligner på smaken av ferske grønnsaker du har dyrket selv. Høyre. Hjemmedyrkede produkter er ikke bare deilige, men også sunnere enn kjøpt i butikken. Og hagearbeid er en fin måte å tilbringe tid utendørs og få kontakt med naturen. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er terapeutisk og kan bidra til å redusere stress. Har du vurdert å starte din egen hage? Leksjon 14. Husarbeid. Det er alltid husarbeid å gjøre når du bor i et hus. Det er så sant. Det kan føles overveldende til tider, kan ikke? Ja, det virker som det alltid er noe som trenger oppmerksomhet, fra rengjøring til organisering.
Jeg vet. Jeg finner meg selv ofte på å lage en uendelig huskeliste. Det er viktig å holde seg på toppen, men det kan være utmattende. Absolutt. Men jeg opplever at det hjelper mye å dele opp oppgaver i mindre biter. Det er en flott strategi. Det gjør at arbeidet føles mindre skremmende. Og givende når du krysser av for hver oppgave, ikke sant? Ja. I tillegg føles et rent hjem alltid mer innbydende og komfortabelt. Leksjon 15. Motorproblemer. Å nei! Hva skjedde med bilen? Vel, vi kjørte midten av ingensteds da motoren begynte å lage merkelige lyder. Det høres alarmerende ut. Klarte du å stoppe trygt? Ja, heldigvis. Jeg ville ikke risikere bryte helt sammen. Det er en lettelse. Har du ringt etter veihjelp? Det gjorde jeg, og de sa at de ville være her om omtrent 30 minutter. I mellomtiden kan vi nyte naturen mens vi venter. Det er en god idé. Det er faktisk ganske fredelig her ute til tross for trøbbel. Ja, noen ganger fører uventede stopp til vakre øyeblikk. Leksjon 16. Morgenrutine. Det er en god måte å starte dagen på. Hva er det neste? Jeg lager kaffe og spiser en rask frokost for å fylle på. Høres perfekt ut. En varm kopp kaffe starter virkelig morgenen, ikke sant? Det gjør det sikkert. Jeg kan ikke fungere uten. Hva med deg? Jeg pleier å ta en smoothie. Det er raskt å gi meg energi for dagen. Det er et godt valg. Næringsfylt og deilig. Etter frokost liker jeg å planlegge oppgavene mine for dagen. Planlegging er nøkkelen. Det hjelper å holde alt organisert og håndterbart. Nøyaktig. La oss sørge for at vi begge har rutinene våre for en produktiv dag. Leksjon 17. Turens varighet. Har du tenkt på varigheten av turen? Ja, jeg planlegger å gå i omtrent 2 uker. Det høres ut som en fin lengde. Det gir deg nok tid til å utforske. Nøyaktig. Jeg vil suge inn kulturen og virkelig oppleve stedet. 2 uker gir også rom for litt avslapning, noe som er viktig. Absolutt. Jeg vil ikke forhaste meg gjennom alt. Har du vurdert hvilke steder du absolutt vil besøke? Ja, jeg har en liste over attraksjoner du må se, og noen skjulte perler også. Det er en flott tilnærming. Å balansere populære steder med lokale favoritter er nøkkelen. Leksjon 18. Teamprestasjon. Hei der. Jeg gjennomgikk rapporten i morges. Å, virkelig? Hva fant du? Tallene våre er oppe, noe som er fantastiske nyheter for laget. Det er flott å høre. Det viser at vårt harde arbeid gir resultater. Absolutt. Jeg tror de siste strategiene våre begynner å få innvirkning. Ja, det er oppmuntrende å se positive resultater etter all innsatsen vi legger ned. Vi bør feire denne milepælen og motivere laget videre. Jeg er enig.
Litt anerkjennelse kan bidra langt for å øke moralen. La oss planlegge en liten samling for å anerkjenne alles bidrag. Leksjon 19. Gradvis fremgang. Ikke bekymre deg. Vi starter sakte og øker tempoet gradvis. Det høres ut som en god plan. Jeg vil føle meg komfortabel mens vi skrider frem. Nøyaktig. Det er viktig å bygge opp selvtillit før du presser hardere. Jeg setter pris på den tilnærmingen. Det gjør at reisen føles mer overkommelig. I tillegg lar det oss nyte prosessen i stedet for å skynde oss gjennom den. Ja. Læring skal være morsomt, ikke stressende. Jeg er glad vi er på samme side om dette. Jeg også. Det kommer til å bli en givende opplevelse for oss begge. La oss sørge for å feire prestasjonene våre underveis. Leksjon 20. Konsistens i praksis. Litt, forbli konsekvent og fortsette å øve er nøkkelen til forbedring. Jeg er helt enig. Det er den eneste måten å virkelig se fremgang over tid. Nøyaktig. Selv små daglige anstrengelser kan føre til betydelige resultater. Det er sant. Det er viktig å ikke bli motløs av tilbakeslag. Ja, utholdenhet er det som skiller de som lykkes fra de som ikke gjør det. Det skal jeg huske på. Alt handler om å opprettholde en positiv holdning. Å støtte hverandre kan gjøre reisen enklere. Absolutt. La oss holde hverandre ansvarlige mens vi øver. Høres ut som en plan. Sammen kan vi nå våre mål. Leksjon 21. Treningsvennlighet. Jeg går til et treningsstudio i nærheten. Det er praktisk og har alt nødvendig utstyr. Det høres perfekt ut. Å ha et treningsstudio i nærheten gjør det lettere å holde seg konsekvent. Ja, jeg kan passe på treninger når jeg har litt fritid. Det er så viktig. Det handler om å gjøre trening til en del av rutinen din. Nøyaktig. I tillegg tilbyr treningsstudioet klasser som holder ting interessant. Det er flott. Gruppetimer kan være motiverende og morsomme. Det er de virkelig. Det er fint å være en del av et fellesskap som oppmuntrer hverandre. Jeg elsker aspektet ved å trene. Det gjør opplevelsen morsommere. La oss planlegge å gå sammen en gang. Det kan være en god måte å holde seg motivert. Leksjon 22. Måle avkastningen på investeringen. Hvordan måler vi avkastning på investeringen effektivt? Vel, vi må analysere konverteringer og engasjementmålinger nøye. Det gir mening. Å forstå disse tallene kan lede våre strategier. Nøyaktig. Vi kan vurdere hva som fungerer og hva som trenger forbedring. Det er avgjørende å ha klare målestokker for suksess også. Ja, å sette spesifikke mål vil hjelpe oss med spore fremgangen vår. Og regelmessige gjennomganger vil holde oss på linje med våre mål. Absolutt. Det handler om å være proaktiv i vår tilnærming. La oss sørge for at vi dokumenterer alt for fremtidig referanse. Leksjon 23. Bestilling online. Har du noen gang bestilt hotellrom online før?
Ja, det har jeg. Det er praktisk og sparer mye tid sammenlignet med å ringe. Jeg er helt enig. Du kan sammenligne priser og lese anmeldelser umiddelbart. Nøyaktig. I tillegg kan du se alle tilgjengelige fasiliteter på et øyeblikk. Det gjør det lettere å velge det perfekte sted å bo. Og du kan ofte finne eksklusive tilbud som ikke er tilgjengelige andre steder. Jeg elsker hvor brukervennlige de fleste bookingsider er i dag. Ja. Det er som å ha et reisebyrå rett ved fingertuppene. Har du en favorittside du liker å bruke for bestilling? Leksjon 24. Bursdagsoverraskelse. La oss overraske dem på deres faktiske bursdag. Det blir minneverdig. Jeg er sikker på at de vil være begeistret over å feire med oss. Absolutt. En overraskelsesfest ville gjort det enda mer spesielt. Ja. Vi kan dekorere og planlegge noen morsomme aktiviteter. Hva med en kake? Alle elsker en deilig bursdagskake. Flott idé. Vi bør også tenke på favorittsmakene deres. Og kanskje noen spill for å holde stemningen livlig. Det høres perfekt ut. La oss gjøre dette til en bursdag å huske. Jeg er spent på å se reaksjonen deres når de kommer inn. Leksjon 25. Herr Haven. Kan du fortelle meg mer om den frisørsalongen du nevnte? Den heter Herr Haven, og de har dyktige stilister som virkelig kan håndverket sitt. Det høres lovende ut. Hvilke tjenester tilbyr de? De tilbyr alt fra hårklipp til fargebehandlinger og stiling. Jeg elsker det. En god salong kan gjøre en stor forskjell i utseendet ditt. Definitivt. I tillegg er atmosfæren deres veldig innbydende og avslappende. Det er viktig. Et hyggelig miljø kan forsterke hele opplevelsen. Nøyaktig. Jeg føler meg alltid forringet etter et besøk der. Jeg bør vurdere å bestille time. Leksjon 26. Venter på returer. Når du kanskje får det tilbake, sa de? De nevnte at det kunne ta opptil 48 timer før behandlingen. Det er ikke for lenge, men det kan føles som en evighet når du venter. Jeg vet hva du mener. Det er alltid vanskelig å være tålmodig i slike situasjoner. Jeg håper bare alt går greit uten problemer. Ja, og det er godt å holde kontakten med dem for oppdateringer. Jeg skal sørge for å gjøre det. Kommunikasjon er nøkkelen i disse tilfellene. Absolutt. Det hjelper å lette eventuelle bekymringer mens du venter. Krysser fingrene for at alt ordner seg snart. Leksjon 27. Røykeutfordringer. Alle vil være enige om at det er en god idé å slutte å røyke. Absolutt. Det har så mange helsemessige fordeler og forbedrer det generelle velvære. Men hvis røykingen vår er relatert til følelsesmessige problemer, kan det være mer komplisert. Det er sant. Følelsesmessige bånd kan gjøre det mye vanskeligere å slutte. Det er viktig å ta tak i de underliggende problemene først. Ja, det kan være nyttig å søke støtte fra venner eller profesjonelle.
Jeg tror å kombinere emosjonell støtte med en sluttplan den beste tilnærmingen. Definitivt. Det handler om å lage en omfattende strategi for suksess. Jeg beundrer de som prøver å gjøre positive endringer i livene sine. Leksjon 28. Migrasjon til Australia. Visste du at på midten av 1800-tallet flyttet mange briter til Australia? Ja, det gjorde de. De søkte nye muligheter, ofte for å starte gårder. Nøyaktig. Noen var også på jakt etter gull og bedre levekår. Det er fascinerende hvordan migrasjon formet Australias historie og kultur. Ja, og det førte til betydelig befolkningsvekst i løpet av den tiden. Jeg beundrer deres eventyrlyst i å søke et nytt liv over hele verden. Det må ha vært både spennende og skremmende å legge alt bak seg. Absolutt. De tok store risikoer for sjansen til en bedre fremtid. Det er utrolig å tenke på hvordan de tidlige nybyggerne påvirket Australia i dag. Leksjon 29. Skape minner. Denne turen kommer til å bli fantastisk. Jeg gleder meg også. Vi vil ha så mange minner å dele. Definitivt. Jeg kan ikke vente med å utforske nye steder og prøve forskjellige matvarer. Ja, og eventyrene vi har vil være historier å fortelle i årevis. Alt handler om opplevelsene vi skaper sammen. Nøyaktig. Hvert øyeblikk vil legge til rikdommen på reisen vår. Jeg håper vi kan ta noen flotte bilder og huske det med. Sikkert. Bilder vil hjelpe oss å gjenoppleve disse minnene senere. Dette kommer til å bli en uforglemmelig opplevelse for oss begge. Leksjon 30. Samling. Selvfølgelig, jo flere, jo bedre. Jeg er glad du synes det. Jeg tar med litt snacks til alle. Det høres perfekt ut. Hva slags snacks planlegger du å ta med? Jeg tenkte på noen chips og dipp, kanskje til og med noen småkaker. NM, det er gode valg. Jeg tar med drikke til det. Kjempebra. Det blir et fint oppslag for samværet vårt. Ja, det vil skape en morsom, avslappet atmosfære for alle. Nøyaktig. Å dele mat bringer alltid folk nærmere hverandre. Jeg gleder meg til å nyte kvelden med alle. Leksjon 31. Sløve blyanter. Har du noen gang lagt merke til hvordan en blyant som har vært mye brukt for en kjedelig slutt? Ja, det er interessant hvor raskt de slites ned når du bruker dem ofte. Nøyaktig. En matt blyant kan gjøre skriving eller tegning ganske frustrerende. Det kan det virkelig. Derfor er det en god idé å ha en sliper i nærheten. Ja, å skjerpe den kan utgjøre en stor forskjell i hvor godt den skriver. Det er som hvordan vi må ta vare på verktøyene våre for å få de beste resultatene. Absolutt. Litt vedlikehold går langt, gjør det ikke? Sikkert. Det handler om å sikre at jeg er forberedt på hva vi enn gjør. Jeg skal huske å holde blyantene skarpe fra nå av. Leksjon 32. Utforske alternativer. Å reise gir mer fleksibilitet enn de fleste er klar over.
Jeg er enig. Det er flott for å utforske utenfor allfarvei. Nøyaktig. Du kan enkelt endre planene dine og oppdage skjulte perler. Ja, og den spontaniteten fører ofte til de beste eventyrene. Jeg elsker ideen om å vandre uten en streng reiserute. Det gjør at reisen føles mer spennende og frisk. I tillegg møter du interessante mennesker underveis. Absolutt. Disse forbindelsene kan forbedre reiseopplevelsen din. Jeg kan ikke vente med å omfavne den friheten på vår kommende tur. Leksjon 33. Helserutine. Jeg har innsett at jeg trengte gjøre helsen min til en prioritet i min daglige rutine. Det er en flott avgjørelse. Hvilke endringer har du gjort så langt? Jeg har begynt å gå på treningsstudio regelmessig og spise sunnere måltider. Det høres fantastisk ut. Trening hjelper virkelig med å opprettholde generell velvære. Ja, og jeg føler meg mer energisk utover dagen. Det er utrolig hvordan noen få endringer kan gjøre en så stor forskjell. Absolutt. Jeg prøver også å drikke mer vann og få nok søvn. Hydrering og hvile er så viktig. Har du lagt merke til andre fordeler? Definitivt. Humøret mitt har blitt bedre, og jeg føler meg mer fokusert på jobben. Leksjon 34. Kulturelle justeringer. Til å begynne med slet jeg med å tilpasse meg skikkene deres da jeg flyttet hit. Det er forståelig. Hver kultur har sine egne unike tradisjoner. Ja, jeg syntes det var utfordrende å tilpasse meg lokal etikette og praksis. Hvordan klarte du å overvinne disse utfordringene? Jeg forsøkte å lære av naboene mine og stille spørsmål. Det er en smart tilnærming. Å engasjere seg med lokalbefolkningen hjelper mye. Det gjør det virkelig. Nå føler jeg meg mer komfortabel og akseptert i samfunnet. Det er flott å høre. Å omfavne nye skikker kan være berikende. Absolutt. Det har åpnet øynene mine for forskjellige perspektiver. Leksjon 35. Jazzarv. Har du noen gang utforsket musikkscenen i New Orleans? Ja. Det er en by hvor jazzmusikere spilte instrumenter som trompeter og saksofoner. Nøyaktig. Den pulserende atmosfæren gir virkelig liv til musikken. Det er utrolig hvordan jazz har så dype røtter i byens kultur. Jeg er enig. Hver forestilling forteller en historie som appellerer til alle. Energien til livet jazz er noe du ikke kan gjenskape. Jeg elsker hvordan det bringer folk sammen, uansett bakgrunn. Ja, musikk har et universelt språk som forbinder oss alle. Vi bør definitivt planlegge en tur for å oppleve det førstehånds.